Ja, hei hei alle sammen, og velkommen til nok en episode av Satisfactory. I dag så tenkte jeg at vi skal begynne å rive noe av den gamle driten, men aller først så vil jeg bare poppe inn dette og se hvor langt vi kommer. Dere ser oppe i høyre hjørne, så fyker det på. Kanskje vi får nok til å oppgradere, skyte raketten opp i andre verdensrom, holdt jeg på å si, i verdensrommet. Nei, det var ikke nok. Så vi må produsere mer. Det er her jeg har produsert det før. Vent da. Der, de kan bare stå der. Det er ikke en stack, det blir bare tull. Men man begynner jo alltid å rive i en ende og jobber seg bakover, eller framover. Så jeg tenker å begynne å rive med, eller begynne å rive med, begynne å rive på de første maskinene. Og så frigjøre mer plass. Nå er det sånn at jeg lager jo ikke turbomotorer og sånn som dette i fabrikken nå. Men jeg lager det her. Så det vi kan først begynne med, det er å kutte den der. Det skulle jeg egentlig ha gjort for lenge siden. Nå blir det så mye drit å pelle opp. Ja, nei, det får bare bli sånn det blir, sier. Jeg skal ha vekk de maskinene her i hvert fall. Jeg gidder ikke å ha dette her noe mer. De har jeg mer enn nok av i fabrikken min. Den her er jo tom med en gang. Så det er jo et tegn på... Det er noe som går en del av. Det er jo bra. Da kan jo egentlig den få... Nei, vet du hva. Trenger ikke å få det. Men han kan fullføre den linja si da. Men tydeligvis så... Trengs ikke de maskinene her. De jobber jo aldri. Så her, nå har vi fullt av drit her. Kommer til å bli sånne esker overalt nå. Men det får heller bare bli. Så får jeg kaste. Hvis det er så mye plater... Har ikke jeg plater? Jo, der. Nei, den trenger jeg ikke. Ikke noe av det der trenger vi. Skulle vært en gul knapp, produsenter. Sett en gul knapp her, sånn... Trash all. Det hadde vært deilig. Eller at jeg bare kunne trykke på den. Eller at det var en søppeldunk der, så bare trykket du på den. Den popper jo faktisk lengre inn da. Sånn. Nei, det hadde ikke vært så dumt det altså. Men nå ryker i hvert fall den her. Der. Og den lager road. Ja, og det går opp. Og bort der. Skal jeg late som jeg bryr meg?
Er det en eneste en på en hel rekke? Den lager plater. Den lager bare flere av de som lagde Rhodes da. Det kan jeg ikke tro. Skal vi se. Plater. Strømkabel kan vi ta. Nei, vi bærer rundt på 200 high-speed connectorer, så det kan jeg ikke tenke meg er noe nødvendig. Men hvis jeg kutter den der, da ble den mørklagt, ja, men da... Sånn. Da fikk de strøm igjen, gjør de ikke det? Sånn. Nå har de strøm. Ikke det at jeg trenger den produksjonen her heller, men da kan vi heller bare gjøre sånn, og så hiver vi alt. Ja, vi har sånn slow-mo her, ja. Det skal vi ikke ha. Tre ledige ruter, så får de bare bygge, eller bygge opp det de har, så slipper jeg å hive det hele tiden. Det er mye lettere å hive det fra den der storage-boksen. Sånn, da skal den bort, den skal bort. Den skal bort. Nei, den var ikke helt klar, men det ser jeg ut som jeg bryr meg om, eller? Der, den er ikke helt klar, den er det. Tegn den, da. Tegn. Nei vel, drit i det, da. Sånn, dem skal ikke jeg ha. Ok, da kan dere bare få fullføre det. Nå føler jeg meg veldig snill her, altså. En stor grunn til det, sier jeg. Oi, oi. Sånne bims også, ja. Da må det ha vært level 3-belter, da. Eller MK3. Er ikke det den? MK3. Det er de som bruker sånne bims. Gutten har pugget. Oi. Nei, men ble det tomt da? Nei, men uff da. Var ikke noe mer da? Nei, nei. Oi. Den. Det er litt bedre å ha sånn. Da slipper jeg de begge ned hele tiden. Ja, der var det fullt igjen, ja. Må jeg ha så mye skruer og dritt der? Nei, må jeg ikke det. Sånn, er det de fire... Nei, vi kan ta fem, da. Sånn. Da er det borte det, i hvert fall. De platene... Åja! Nei, men uff, da. Ja, de kunne jeg egentlig bare tatt, da. Lagt der, ja. Sånn. Ja, sånn. To sånne bims. Hadde vært litt deilig om man kunne velge at man ikke ville... Hvis det ikke var plass i inventory, så skulle det bare fordufte. På en eller annen måte. Det hadde ikke vært så dumt. Ja, men da har vi rydda... Jeg føler at vi har rydda ganske mye, men det ser jo ikke sånn ut.
Skal vi se, den der. Sånn. Tok vi strømmen der i stedet. Har vi den plassen her ledig. Det jeg kan gjøre, det er jo å lage en fabrikk som lager de tingene her. At det kan bli en fabrikk her senere. For det er jo ikke noe grunn for at det ikke skal gå an det. En fabrikk her, det blir fint. Pluss at jeg får bygd inn de beltene som eventuelt er nødvendige. Se her, ja. Nå er den her borte. Skal vi se. Søppel, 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 søppel. Ja. Da bare peller vi opp, for det er lettere å hive den i sånn. Der, der. Trenger jeg vel ikke til en dritt, vel? Eller? Åja! Oh, det er derfor de er sånn, ja. Ja, men da er det vel kanskje bedre at jeg lager de... Akkurat de to, eller den typen her fabrikk. Et annet sted. Ellers så får jeg bare frakte... De tre ressursene, altså kabler, reinforced plate og quartal crystals hit. Det får jeg se på hva jeg gjør og ikke gjør. Sånn. Den der er jo kjempefin. Helt nydelig. Oi, oi, oi. Se her, ja. Det er en deilig funksjon, det der. Å kunne bare markere masse greier, og så bare holde inne en gang. Så bare slette, da. Se her. Få det bort. Det verste som er å slette noe høyt opp i lufta. Så blir det en eske der. Det anbefaler jeg ikke. Da må du bygge deg opp og alt mulig. Se her, ja. Det her skal jo også bort. Ja. For det lager bare sement. Som igjen lager de der industrial bimsa. Som igjen lager noe senere. Så da er det bare å kutte den. Den linja som kom der borte fra, den kutta jeg der borte også, så... Så du har fri, kamerat. Er ikke det her en pure, da? Jo. Så du skal egentlig... Bli bare 600. Det er en MK2. Ja, det er det. Det er dårlig. MK3 er jo minimumstandard her nå. Når det kommer til sånne miner. Men kanskje derfor det gikk så dårlig, ja. Men MK3 fikk jeg vel mye senere. Ja. Skal vi se. Men da er det beltet der tomt, i hvert fall. Den er jo unødvendig. Få det bort. Sånn, nå står det beltet der. Den kassa der blir jo fort om den. I hvert fall hvis du går inn passivt og sletter alt. Og så sletter vi alt her også. Da får de litt å spette ut seg. Oi. Her er MK4 der, og så var det MK2 her.
Jaså. Så er det MK3 der. Det er MK1 som gjelder egentlig, da. Så da. Det er det som gjelds. I hvert fall når det er så mange sånn produserer til én linje. Så det er da, det er sånn man kan prøve ut da. MK2. Nå bare gjør jeg det for moro skyld, bare for å prøve ut. Sånn, da har jeg 2, 4, 6 maskiner som produserer MK2. Da er nesten hele beltet fullt. MK3 så blir vel beltet fullt. Skal vi se? Nei, da ble det overfullt. Ser du det? Da er det bedre med MK2. Det der kommer man til å finne ut så fort man bare tester litt. Meningen er at beltet skal være så fullt som mulig, men det skal ikke stoppe opp. Stopper det opp, så er det noe gærlig. Men det er liksom til ja, se her. Hva er det nå da? Kaste, kaste, kaste. Sånn, da begynner det å nærme seg, eller nærme seg, nærme seg. Jeg synes jeg har slettet så sykt mange maskiner, jeg, altså. Men det minker ikke, for å si det sånn. Pass på å ikke stå opp på den driten når den sprekker. Der. Dette vil ta ganske lang tid å rydde opp, for å si det sånn. Men hva skal jeg ha her egentlig? Nå står den der maskinen her i lufta nå, jo. Hva er det? Det er solide mengder materiale jeg har brukt for å lage det greiene her, altså. Det ser du bare på når du sletter. Da får du så sykt mye. Nei, nå ble boks. Nei, det ble det ikke. Jeg trodde det skulle bli en boks oppe i lufta her. Det slapper. Det blir mye materialer som går til spillet, men det blir jo mye finere når du får rødda det vekk. Det er jo det man må tenke, og så kan jeg lage fabrikk her. Jeg tror faktisk jeg kommer til å gjøre det. Men jeg må rydde enda mer. Det er jo ikke... Det er ikke pent enda, for å si det sånn. Skal vi se, spørs... Ja, hiver den vel, og så hiver vi den. Så får det bare, nei, hive den. Så får resten bare bruke seg selv opp her. Den vajerne, det kan vi kutte connection til. Det er ikke noe vits at de kommer inn her noe mer da. For nå lager vi ikke noen plate lenger, så vajerne er der, er ikke det? Jo. Sånn. Da kommer det bare til å tømme seg selv etter hvert.
Jeg har egentlig en sånn wirebrakke her også, men den er ikke i drift. Hvorfor er ikke den i drift da? Den får ikke noe kopper inngått. Det er vel... ja. Det er jo fordi at jeg sender alle bort. Ja. Nei, men det er ikke så nøye akkurat nå. Det viktigste er å få redda mer av plassen her. Overvekt drit som ikke skal være her. Det kan ikke se sånn her ut. Det kan ikke se sånn her ut heller. Den var jækla fin. Flotteste stanga i lufta, det. Lurer på hva den egentlig tog på den. Skal vi se her. Selvfølgelig får vi jo mer veire enn det vi får plater nå da, så vi må hjelpe systemet litt. Oi, se her ja. Booster greier. Dem skal vi ha ut. Jeg håper virkelig ikke jeg har fått slettet noen av de boosterne. Oi, de her. Automatic wire. De er jo mye bedre, er det ikke det, enn vanlige kabler. Det har jo ikke noe å si om det er bedre eller ikke. Så der er båndet tomt. Det er kappet det nettopp i sted, og nå er det tomt. Deilig. Oi, ikke den. Ja, det går den uansett, den der ved siden av da. Skal vi se, pass på at ikke vi står på en plate. Stå på en plate, skulle jeg akkurat til å si, og da... Da gikk det akkurat. Det er så kjedelig å falle ned der. Det har skjedd x antall ganger. Skal vi se, hiv, hiv. Sånn, plukk opp. Maskinen skal bort, og alt skal bort. Det her er jo til hypertuben. Hypertuben kan jeg jo egentlig legge under bakken. Sant å si, men den er ute av drift. Hypertuben som går bort til... hva heter det? Togstasjon. Hva er det den her bruker da? Den bruker den stator og kabler. Det ser ut som du får fra et annet sted. Der har vi det ene til at jeg har brukt sånne system. At jeg, i stedet for at det bare står i løse lufta og sånn. Det systemet, det er det samme systemet som jeg bruker inni fabrikkene. Skal vi se. Sånn, da har vi... Oi, oi, oi. Holdt jeg på å løpe ned der. Skal vi se. Da har jeg faktisk rydda veldig mye. Selv om det er mye igjen. Voldsomt mye igjen. Det er et system eller en virvel av kabler og tull og tøys.
Den skal vekk da. Får bare kappe dem vekk etter sånn de ikke har noe betydning lenger. Men ja. Nei, jeg får fortsette å slette her, men det er kanskje ikke så veldig spennende å se på, så følg med igjen i neste episode. Da har jeg antageligvis fått fjernet så å si alt. Så vi ses til neste episode, folkens. Ikke glem å trykke like og bli en abonnent. Det er gratis å abonnere på kanalen min. Så det er bare å føle seg fri til å abonnere. Så vi ses. Ha en superfin dag videre.